Kjære alle sammen. Mitt navn er Antoni Stalin Sebastian. Jeg er pastor i det norske baptistsamfunnet. Jeg er ektemann og far til tre jenter. Alle født og oppvokst her i Norge. I likhet med mange som har møtt opp her i dag, er jeg opprinnelig fra Sri Lanka. I likhet med mange her har jeg kjent krig, urettferdighet og frykt på kroppen. For oss er det ikke ordene krig, urettferdighet og frykt fremmedord. Det er ord som beskriver vårt liv, vår virkelighet. Det er slike erfaringer som påvirker mennesker vi senere møter, hvor vi stoler på og hva vi velger å ikke dele. Vi lar ikke være å dele fordi vi ikke ønsker, men fordi vi ikke tør å si, ikke tør å ta sjansen i frykt for våre egne liv, for hva myndighetene kan gjøre. Familien Colin og deres tidligere traumatiserende erfaringer fra Sri Lanka førte til at de i frykt utelukket informasjon for norske myndigheter. Nøkkelordet her er frykt. Frykt førte til at de måtte flykte fra alt de eide, og frykt førte til at de ikke våget å fortelle alt de hadde opplevd. Alt dette vet norske myndigheter. Likevel har familien gang etter gang fått avslag. I går leste jeg et kronikk med titelen «La familien få bli i Norge». En leser kommenterte følgende: «De som må dra, må dra. Sånn er det bare. Norge kan ikke bli overfylt på grunn av enkeltmennesker. Det er leit, men må aksepteres. Og man har allerede problemer nok som man har. Jeg ønsker her å understreke det privilegiet som de mennesker har, sittende bak en skjerm, uvitende om den realiteten som eksisterer utenfor lille Norge. Realiteten, hva som kan skje dersom familien blir tvunget til å reise tilbake. En realitet som er langt fra mange virkelighet. Å akseptere avslag og utreise er å godta at familien muligens ikke overlever. Å akseptere avslag og utreise er å ta ifra dem muligheter. Mulighetene til et fredfullt liv. Mulighetene til arbeid. Et hjem de kan kalle sitt eget. Muligheter vi selv har også, som vi ofte tar for gitt. Jeg ber dermed om medmenneskelighet og forståelse. For tre mennesker som har levd et liv som mange her i Norge ikke kan forestille seg. Vi ber om medmenneskelighet og forståelse, slik at familiens datter i likhet med mine døtre kan få muligheten til å leve et fredfullt liv i trygge Norge, med de muligheter som ble tatt fra hennes unge liv. இந்த இடத்திலே கூடியிருக்கும் அருமையானவர்களே, முப்பரி நூல் சீக்கிரமாய் அறந்து போகாது என்ற வார்த்தையின்படி ஒற்றுமையும் ஐக்கியமும் பிறரன்பும் மனிதாபிமானமுமே வெற்றியை தரும் என்று உணர்ந்தவர்களாய் பிரிவினைகளை விட்டு நாம் ஒப்புரவாக வேண்டும். ஒரு சமுதாயம் தனக்குத்தான் விரோதமாக செயற்பட்டால் அந்த சமுதாயம் நிலைத்திருக்க மாட்டாது. ஒரு ராஜ்யம்
தனக்குத்தான் விரோதமாக செயற்பட்டால் அந்த ராஜ்யம் நிலைத்திருக்க மாட்டாது. ஒரு வீடு தனக்குத்தான் விரோதமாக செயற்பட்டால் அந்த வீடு நிலைத்திருக்க மாட்டாது. ஆகவே இந்த ஓஸ்லோ மாநகரத்திலே பிரிவினைகளை விட்டு ஒப்புரவாகுவோம். அப்போ கடவுளின் அருள் நம்மேலும் நம் இன மக்கள் மேலும் எப்பவும் இருக்கும். இந்த குடும்பத்திற்காக தொடர்ந்து பிரார்த்திப்போம்.